Mange studenter undervurderer betydninga av god akademisk kildebruk, og noen av dem går glipp av glimrende karakterer fordi at de har slurva med akkurat denne delen av oppgava si. Kildene er på mange måter byggesteinene i et akademisk arbeid, og hva de er laga av og hvordan de settes sammen er avgjørende for hvor godt og solid et byggverk blir. Kildeanvisningene kan ha mange funksjoner, og en av de vanligste er at de representerer en annen type dokumentasjon. Henvisninger peker til en kilde som en leser skal kunne oppsøke, og det kan være mange gode grunner til at en leser trenger å gjøre akkurat det. En av dem er rett og slett for å sjekke om det er sant det som påstås. En annen god grunn kan være for å se om det finnes andre måter å tolke en kildetekst på. Og en tredje motivasjon kan rett og slett være nysgjerrighet eller jakt på kunnskap. Er det noe mer å lære fra kilden som er oppgitt? Kildehenvisninger sammen med litteraturlisteoppføringer er altså en adresse. Og for at den skal fungere, så må den være korrekt, og den må ha med alle de nødvendige delene som kreves i en bestemt henvisningsstil. I tillegg, hvis man har brukt noe som befinner seg på en avgrensa del av en større kilde, for eksempel en bok, så er det viktig at man har med et sidenummer eller et spekter av sider. Uten dette kan kildehenvisninga rett og slett bli ubrukelig som adresse. Et godt råd er å legge ekstra stor vekt på kildehenvisningene når man skal lese korrektur på en oppgave. Stavefeil eller en såpass enkel ting som manglende alfabetisering kan rett og slett innebære at en leser eller en sensor får problem med å finne fram til en kilde. Bruken av kildehenvisninger skal vise klart hva du har henta fra andre, og gjennom dette så formidler du òg hva som er ditt eget bidrag. Hvis du henter noe fra en kilde uten å oppgi kildehenvisning, så vil det se ut som andre sine ideer, resonnement eller formuleringer er dine egne. Og da kan man bli beskyldt for akademisk plagiat. Og det er alvorlig. Det er ingenting i veien for å skrive rett av en kilde, men i slike tilfeller må du i tillegg til kildeanvisninga passe på at den kopierte teksta er skikkelig sitatmerka. Vanligvis i form av bruk av anførselstegn eller innrykk. Et råd som blir viktigere og viktigere jo lenger du når i akademia, er at man skal tilstrebe bruk av primærkilder. Ikke stol blindt på at en forfatter har gjengitt en annen forfatter korrekt. Det hender at dette ikke er tilfellet, og da risikerer du å få katta i sekken. Oppsøker du opprinnelseskilden eller primærkilden for en påstand, så unngår du og dine lesere å bli offer for viskeleikeffekten. I tillegg vil du kanskje oppleve at du snubler over andre typer nyttig kunnskap og informasjon som du kan bruke i oppgaver som du skriver. Dette med å oppsøke primærkilder innebærer litt ekstra arbeid. Og her kan det være fristende å ta en stygg liten snarvei. Man kan kopiere en kildeanvisning fra andre og lime den direkte inn i sin egen oppgave, uten å oppsøke kilden som den viser til. Dette er alvorlig av flere grunner, men det kan unngås ved å følge en veldig enkel, liten regel. Du må aldri vise direkte til en kilde som du ikke sjøl har oppsøkt eller lest. Den beste måten å sikre god akademisk kildebruk er ved å være ærlig, og ikke minst ved å bruke sunn fornuft. Et nyttig tips er å settes inn i en interessert lesers situasjon og tenke gjennom hvilke kildehenvisninger som er viktige og relevante, og hvordan kildehenvisningene skal plasseres i din egen tekst
slik at leseren kan skjønne hvordan du har satt sammen byggeklossene dine.